Hei, jeg heter Tilo. Jeg har lyst til å formidle min side av en par ting barnevernet og rettssystemet prøver å bruke imot meg og min familie. Meg og Sara hadde en samtale med nemnda, sammen og alene. I samtalen jeg hadde med de alene, prøvde jeg å si min mening, men den ville de ikke høre på, vanlig. Mens jeg snakket med de, følte jeg meg presset, ukomfortabelt og forhåndsdømmet. Barnevernet har trakassert og trakassert oss i flere år. De ødelegger vårt liv. De vil ikke det beste for oss. De hører ikke på oss eller vår mening. Vi trenger ikke de i livet våre. En gang meldte fotballtreneren oss til barnevernet for ingen grunn. Men han påsto at det var på grunn av at jeg hadde lite klær, og at jeg gikk litt før. Da mamma ringte saksbehandler Kari Fjordnes for å forklare hva som hadde skjedd, sa Kari at mamma kunne melde dit for trakassering og henvise det. Hun henlegget det. Så bruker de det mot oss. Det er ikke greit. Ser du hvordan de twister på alt? Alt, det er helt galt. Kari Fjordnes har vært saksbehandler veldig lenge før hun plutselig forsvant. I 2 år, og så kommer hun plutselig tilbake igjen. Og ikke sett oss sammen. Hun sier at hun har fått info fra det hun har lest og hun har hørt, og det andre har selv antatt. Dette er akkurat som viskeleken. Sier noe, og så går det hele veien rundt, og så den siste personen, og så blir det helt feil. Og så blir det noe annet enn det faktisk var. Jeg opplever Kari Fjordnes som skummel, streng og slem. Hun beskytter jobben sin på bekostning av ekte liv. Jobben er viktigere enn mennesker. Jeg synes synd på henne. Jeg føler hun må gjøre det riktige. Og tror det er riktig å gjøre. Men jeg respekterer det ikke. Dette dreper meg innvendig. Jeg slutter. Jeg får ikke sove på grunn av mareritt. Jeg er redd. Jeg er så redd. Hjelp meg å komme gjennom dette. Få rettferdighet. Hele denne situasjonen gjør så vondt at det knuser hjertet mitt. Hilsen Tilo.